Bergen vokser. Stadig flere vil bo mellom de syv fjell, og stadig flere vil benytte seg av det som skal være ryggraden i Bergens fremtidige byutvikling. Bybanen knytter Bergen sammen, på veien mot en enda bedre by å bo i. Bergen har nå fått et alternativt, miljøvennlig transportmiddel. Et som er effektivt, pålitelig og tilgjengelig for alle som bor og jobber i gangavstand til banen. 20 års planlegging har blitt til virkelighet, og Bybanen har blitt en suksess. Nå skal den videre. Mellom fjell, gjennom byen, langs rekkehus og arbeidsplasser. Bybanen kjører videre. I snart 3 år har det gått på skinner, fra sentrum til Nesttun og tilbake, langs 15 stopp fordelt på litt under 1 mil. Hver ukedag er det i snitt 31 000 påstigninger, og flere skal det bli. Bybanen har blitt en del av folks hverdag, og gjort nye byområder mer attraktive å bo i. Bergen vokser. Derfor må byen bygges tett. Målet er at byen skal kunne vokse i folketall uten å ta nye store ubebygde områder i bruk. Mange boliger skal bygges langs de planlagte traseene, og nye bydelsentre skal bli lokale møteplasser. Det nye Bergen bygges der det bygges kollektivdekning. Her erklærer jeg Bybanen trinn 2 for offisielt åpnet. Gratulerer med dagen! Byggetrinn 2 åpnet i juni 2013. Med en ny linje som strekker seg videre fra Nesttun til Lagunen. 5 nye stopp over 3,5 kilometer med oransje vogner som frakter deg så godt som tørrskodd til en ny, fin kollektivholdeplass rett ved regionens største kjøpesenter. Her er det etablert bussterminal med byttepunkt til buss og sykkel og parkeringsmuligheter for de kollektivreisende. Veien videre fra Lagunen går til Bergen Lufthavn Flesland og er planlagt å stå ferdig på sensommeren i 2016. Det er et ambisiøst og komplekst byggeprosjekt som vil berøre og involvere mange parter. Over 7 kilometer med skinner skal legges, og 7 holdeplasser skal knytte bydelen sammen. Gjennom 6 tunneller skal folk transporteres til arbeid, blant annet på Kokstad og Sandsli, og de reisende får en behagelig tur fra flyplassen til sentrum. Endestoppet skal bygges inn i et nytt terminalbygg på Flesland. Ved Birkelandskrysset blir det bygget en ny kollektivterminal med ny bussterminal samt sykkelparkering og parkeringshus med plass til 280 biler for de kollektivreisende. Byggingen av Bybanen medfører også omlegging av infrastruktur som vann og avløp. Bybanevognene blir i løpet av dette byggetrinnet lengre, flere og kapasiteten økes. Man kan også se frem til nye gang- og sykkelveier langs traseen. Bybanen er lett å nå og lett å gå på. Bybanen er forutsigbar og avgangene hyppige. Dette gjør at passasjerene kan stole på at de kommer frem i tide. Komfortable seter og lite støy gir folk en god start på arbeidsdagen, og den trinnfrie påstigningen sikrer at alle brukergrupper kommer seg lett av og på. Gjennom de store vinduene kan man kikke ut på byen og skue kunst av høy kvalitet, spesielt utformet for traseen. Prosjektet har vunnet en rekke nasjonale og internasjonale priser, blant annet for beste bybaneprosjekt i verden. Utforming av holdeplasser, vogner, grafisk profil og uniformer har gitt Bybanen en helhetlig og særegen identitet. Man har lykkes i å bygge en sterk merkevare. Bybanen ser fremover til nye bydeler og stoppesteder, til flere reisende og positive ringvirkninger for både naboer og næringslivet langs banen.